Kjære alle sammen, denne dagen, 25. juni, skulle vi feire kjærligheten. Vi skulle farge gatene i regnbuens farger. Vi skulle vise frem vårt fellesskap og vår frihet. I stedet er vi fylt av sorg. Igjen er Norge rammet av et brutalt angrep mot uskyldige mennesker. Da gjerningsmannen begynte å skyte, forandret verden seg fra lykke, latter og kjærlighet til hat, kuler og drap. Våre tanker går til de som i natt mistet en de elsker, til de som er skadet, og til alle som opplevde angrepet, og alle som i dag føler seg redde og utsatte. To mennesker ble skutt og drept i angrepet. 21 mennesker er skadet, 10 av dem alvorlig. Gjerningsmannen ble pågrepet etter kort tid, også takket være sivile som sammen med politiet gjorde en heroisk innsats for å få kontroll på ham. Regjeringens sikkerhetsutvalg har vært samlet i dag og blitt orientert om situasjonen. Politiet har satt inn alle tilgjengelige ressurser og jobber nå intenst med etterforskning. PST har hevet trusselnivået til nivå 5, som er det øverste nivået. Det gjøres fordi vi står i en uavklart situasjon. Og beskjeden til oss alle er å leve mest mulig normalt, være årvåkne og følge politiets råd. Dette vil justisministeren si mer om. Vi vet ikke hva som drev gjerningsmannen til å skyte mot uskyldige mennesker. Hvorfor han valgte seg det stedet og den kvelden han gjorde. Men vi vet at han tilhører et islamistisk miljø, og at han drepte, skadet og skapte frykt. Og selv om vi ikke vet om det skeive miljøet var målet, så er det skeive miljøet uansett offeret. Og jeg vet at mange av dere er redde, fortvilete og rasende. Og til dere vil jeg si, vi deler den fortvilelsen. Vi står sammen, og hele det norske fellesskapet ble truffet av skuddene i natt. Vi skal sammen fortsette kampen for retten til å elske den man vil og være den man er. Og vi skal sammen slå ring om demokratiet og ytringsfriheten og slå tilbake mot kreftene som forsøker å splitte oss med ekstremisme og vold. Det ble ingen parade i dag. I stedet skal vi ta vare på hverandre, omfavne dem som er rammet og strekke ut en hånd til dem som har det vanskelig. Så er det også viktig for meg å si i dag og understreke at dersom dette er islamistisk terror, som PST peker på, så vil mange muslimer føle seg utsatt i dag og tiden fremover. Og jeg vet at også mange muslimer i landet vårt er redde og fortvilte. Da er det vårt felles ansvar å gjøre det tydelig at ingen andre enn den eller de som sto bak angrepet er ansvarlig for det. Og la det ikke herske noen tvil. Vi er ett fellesskap. Vi er et mangfoldig og sterkt fellesskap. Og vi vil aldri la oss true til taushet, skremme oss fra gatene eller gi opp våre verdier. Denne dagen skulle vi feire kjærligheten. Vi skulle farge gatene med regnbuens farger. Vi skulle vise frem vårt fellesskap og vår frihet. I stedet er vi fylt av sorg, og igjen er altså Norge rammet av et brutalt angrep på uskyldige mennesker. Så la oss slå ring om verdiene, og la oss være det sterke fellesskap vi kan være stolte av. Så gir jeg ordet til justisministeren. Takk, statsminister. I dag går mine tanker til de drepte, de skadde, til alle som hadde gledet seg til å feire kjærligheten i dag, og alle andre som er berørt av denne brutale volden. I dag har politiets sikkerhetstjeneste hevet terrortrusselnivået til det høyeste nivået.
Det betyr at situasjonen uoversiktlig, men PST jobber nå intenst med avvergende etterforskning og forebygging av eventuelle følgeangrep. Jeg forstår at den volden som vi har opplevd i natt fører med seg uro, utrygghet og får konsekvenser for veldig mange. Men her i Norge vi et åpent samfunn hvor alle skal kunne elske hvem de vil, føle seg fri og feire kjærligheten. Og det skal vi vise alle de som vil rive ned verdiene våre som vi så stolte av og setter så høyt. Politiets råd at man skal opptre som normalt, men være årvåken. Alle politidistriktene i hele landet har fått i oppdrag å gjøre ekstra vurderinger og sette inn tiltak og forsterke innsats dersom de vurderer det som nødvendig, særlig knyttet til arrangementer. Politidirektøren har besluttet midlertidig bevæpning av innsatspersonell i hele landet, og jeg har blitt forsikret om at politiet setter inn alle tilgjengelige ressurser. Politiet etterforsker saken med fullt trykk. Saken etterforskes som en terrorhandling, men det for tidlig å si hva som kan være motivet, og politiet jobber etter flere ulike hypoteser. Jeg vil derfor oppfordre alle som mener at de kan ha informasjon om hendelsene i natt eller personer av interesse om å ta kontakt med politiet. Det meningsløst at vi tapte liv i natt. Men det var også mange som bidro med en stor innsats for å redde liv og sørge for at vi ikke mistet enda flere. Det var flere sivile i området som bidro i pågripelsen. De bidro med livreddende innsats overfor skadde. Så til sivile, til politifolk, til helsepersonell og alle andre som har vist et stort mot i denne situasjonen. Tusen takk. Vi gir ordet til kultur- og likestillingsministeren. Takk, statsminister. Jeg så utrolig lei meg. Vi hadde gledet oss så enormt mye. Vi skulle gått i parade akkurat nå. Vi skulle feire Pride. Vi skulle feire kjærligheten og friheten for første gang på 3 år. Vi trengte det, og vi fortjente det. I natt har mine venner blitt skutt etter, og uskyldige mennesker blitt drept. Vi var i gang med tidenes fest. Vi var i Pride Park. Vi var alle fylt med kjærlighet og en følelse av frihet. Men i natt så ble regnbua farga svart. Det farligere for skeive å gå hjem fra byen enn andre. Våre innbokser fylles ofte opp med hat. Noen mener at skeives liv mindre verdt enn andres liv. Skeive angripes verden over. Mange opplever at det offentlige ordskiftet har hardnet til, og for mange det vanskelig å kunne være åpen skeiv. I dag dagen for å legge armene rundt hverandre i fortvilelse, forståelse og sorg. Det gjør oss alle sammen sterkere. Vi skal passe på hverandre, skeive som streite. I morgen så skal vi alle sammen fortsette kampen for retten til å være oss selv, uansett hvem du retten til frihet og retten til å elske den vi vil. Vi mange flere her i Norge som elsker enn de som hater. Og så lover jeg at vi skal ikke kaste bort en eneste dag i kampen for at alle skal få lov til å leve et trygt og fritt liv. Da åpner vi for spørsmål i plenum, og jeg ber om at hver redaksjon begrenser seg til 2 spørsmål, slik at alle slipper til. Og først ute NRK Super, og deretter kan TV2 gjøre seg klar. Det står en mikrofon bak der som jeg bedre bruker. Hei, Supernytt lager nyheter for barn og har en ekstra sending nå 16:00. Så spør jeg deg, statsminister, hva vil du si til norske barn i dag? I dag en veldig trist dag. Vi har hatt en dramatisk natt, og vi har fulgt med på TV, på medier, på nett, og sett at det har skjedd fryktelige ting i Oslo,
det en mann som har skutt mot uskyldige mennesker, tatt liv og skadet. Sånn kan skje. Sånn kan hverdagen være. Det kan komme hat. Vi aldri trygge mot det. Men vi vet at i landet vårt så det så mye godhet, så mange gode følelser, så mange flinke politifolk som kan ta vare på at hverdagen vår trygg. Og det vi får av råd fra politiet i dag, det at vi skal leve normale liv, ta godt vare på hverandre og følge nøye med på det som rundt oss. Og hvis vi urolige for noe, og det sier jeg til alle barn, hvis det noe som skummelt eller som vanskelig, snakk med en voksen. Ta kontakt. Si fra. Det lov å stille spørsmål på en dag som fyller så mange med sorg. Trenger de å være mer redd i dag for at dette kan skje igjen? Det trygt å bo i Norge. Det trygt å være barn i Norge. Men det også, som alle barn får med seg, en verden hvor det skjer mye som ikke bra, som ikke trygt. Men vi mange som tar vare på hverandre i landet vårt. Mange voksne som tar vare på barn. Barn flinke til å ta vare på voksne. Vi tar vare på hverandre. Så jeg ønsker at barn skal føle på den tryggheten, være barn, være glad i sommeren, være glad i skoleferien sin. Men så får de med seg at noe sånn uhyggelig kan skje, og så må vi alle samle oss for å stå imot det. Da det TV2, og deretter NRK. Først justisminister Mehl. Vi vet at PST har hatt samtaler med den sikta i mai. Likevel så blir ikke 42-åringen stoppet, og vi ser at liv har gått tapt. Jeg vil gjerne høre dine tanker om det. Så til statsministeren. Det jo mange som nå ønsker å samles og markere Pride, men den store Pride-paraden avlyst. Hva vil du si til de mange som ønsker å samles? Og til kultur- og likestillingsministeren. Du nevnte at du selv har hatt venner som har blitt skutt på. Kan du utdype litt hvordan du personlig berørt av dette? Denne hendelsen nå under etterforskning, og den fortsatt forholdsvis fersk, så jeg kan ikke kommentere forhold knyttet til gjerningspersoner, antatt gjerningspersoner eller andre ting opp mot den konkrete hendelsen, og det spørsmål om det må også rettes til PST. Jeg synes det et klokt råd å følge politiets råd og anvisning. Ledelsen i Pride-paraden her i Oslo tok beslutningen i morgentimene om å avlyse den store paraden. Vi husker paraden fra 2019. Den fylte vel Oslo med omtrent, som aldri vært så mange mennesker samlet siden frigjøringen. Så det veldig, veldig mange mennesker ute i byen, og den beslutningen ble tatt, og den klokt å følge. Og så tror jeg det som også PST og politiet sier, lev som normalt, men vær årvåken og følg råd. Og det også min henstilling videre til folk i Oslo og andre steder. Men vil du advare mot spontane markeringer som kan oppstå nå? Det mange måter å være spontan på, men jeg tror at vi må bruke sunn fornuft og følge de rådene og anvisningene vi får. Det ingen som har sagt at folk må holde seg hjemme. Men politiet gir sine råd underveis, og det jo det lokale politiet, Oslo-politiet for de som bor her, og politiet andre steder som gir mer anvisninger knyttet til det stedet du bor. Vi jo alle i hele landet berørt av det som har skjedd, enten vi kjente noen som faktisk var der eller ikke. Men så det også slik at den skjeve familien er som nettopp som en stor familie, og jeg tror veldig mange har hatt noen grusomme timer i natt og i dag tidlig, hvor man desperat har ringt rundt og forsøkt å gjøre rede for vennene sine. Også jeg. Da det NRK, og deretter Aftenposten. Ja, til justisministeren. Altså, personen som sto bak disse angrepene i går var altså i politiets søkelys og har en lang historie når det gjelder vold og trusler. Det en riktig vurdering av PST å ikke holde han under nærmere observasjon, altså på et tidligere tidspunkt? Dette en hendelse som preger hele landet vårt, og den også ganske fersk. Den skjedde i natt. Nå har det gått noen timer hvor politiet har fått begynt etterforskning, og de har pågrepet en antatt gjerningsperson. Men jeg kan ikke gå inn i den etterforskningen, det må politiet få lov til å jobbe med nå i ro og fred, og så må vi komme tilbake til forhold knyttet til konkrete ting når politiet har fått gjort jobben sin. Men hvordan kan samfunnet beskytte seg mot sånne personer?
PST har et viktig samfunnsoppdrag i å forebygge blant annet terrorangrep mot Norge. Og de har også høy kompetanse på dette her og gjør jo løpende vurderinger av både trusselbildet og enkeltpersoner som de har på radaren. Men jeg kan ikke gå inn i kommentarer om enkelte forhold, sånn som du legger opp til. Hvis det var en oppfølging, så tar jeg gjerne et spørsmål til. Altså, trusselnivået er høynet, og det er innført midlertidig nasjonal bevepning. Likevel så sier PST også at det ikke har opplysninger som tyder på at det er ytterligere trusler. Hva er din vurdering av det? Er det fare for terroraksjoner nå når trusselnivået er høynet? Ja, de opplysningene PST har gitt er jo at vi har en uoversiktlig situasjon. Det er kjent at et angrep som det vi har sett nå dessverre kan være inspirasjon for nye angrep, og det er jo viktig å ta det på alvor. Så har PST gjort sine vurderinger, og jeg forholder meg til det. Men det er jo alvorlig at trusselnivået er det høyeste på det høyeste nivået, og det er også derfor både politiet og PST har iverksatt en rekke tiltak, blant annet knyttet til tilstedeværelse, til bevæpning, oppfølging av ulike arrangement rundt i landet, og avvergende etterforskning, ikke minst, for å forebygge nye hendelser. Da er det Aftenposten, og deretter Dagbladet. Hei, Aksel Lindberg, journalist i Aftenposten. Første spørsmålet mitt er, i perioden 2019-2022 har vi hatt Manshaus, vi har hatt Kongsbergsdrapene, og vi har nå hatt hendelsen her natt til i dag. Hva vil regjeringen gjøre for å hindre dette omfanget av denne type angrep ikke vedvarer i årene fremover? Vi prioriterer jo arbeidet med sikkerhet i befolkningen som den viktigste oppgaven en regjering har. Vi kan ikke i dag stå og si i detalj hvilke mulige angrep som faktisk har vært avverget, og hvor det er gjort arbeid som har hindret det. Men det bildet du tegner, og man kan trekke linjene lenger tilbake i tid også, vitner om at samfunnet vårt er sårbart, det er utsatt. Og vi skal finne en god kombinasjon av å leve frihet, åpne liv, samtidig som vi skal ha trygghet og sikkerhet. Og vi har sett fra andre land i Europa, som vi kan sammenligne oss med, at det er vanskelig å si at man er garantert for ikke å kunne bli rammet av den type terror vi har sett. Så er det litt ulike sammenhenger som er, og for regjeringen er det da viktig å sørge for at de som følger med, de som kan forhindre, forebygge, har både ressurser og kompetanse til å kunne gjøre det. Så er et spørsmål til, spørsmål nummer to. I mange land i verden er skjeve menneskers sikkerhet dårlig. Hva tenker dere nattens hendelse sier om skjeve menneskers sikkerhet i Norge? Vi vet jo det at skjeve forfølges verden over. Altså, skjeve blir utsatt for både fordommer, fordømmelse og ytterste konsekvens hat, kriminalitet. Også her hjemme. Vi feirer 50 år siden avkriminaliseringen i år. Men fortsatt så har skeive jevnt over dårligere levekår enn andre, og er berettiget ofte redde for seg selv og for det de kan møte, for eksempel på vei hjem fra byen og så videre. Og det er svært alvorlig, og noe som regjeringen tar på største alvor, og jobber med også i politikken hver eneste dag. Ja, altså et kjapt spørsmål. Bare, kan dere konkretisere hva regjeringen vil gjøre for å bedre eventuelt bedre skjeve menneskers sikkerhet i Norge? Altså, å bedre skjeves sikkerhet handler jo om to ting. Selvfølgelig skal du ha et ekstra vern mot de truslene du står overfor. Her har vi hatkrimparagrafen og politiets arbeid med det, helt konkret. Men det er jo her den viktige likestillingspolitikken kommer inn. Det er den som hver eneste dag er med på å endre holdninger, som til slutt vil gjøre at også skeive og streite side om side kan leve like trygge og frie liv. Tusen takk. Da er det Dagbladet, og deretter VG. Kjetil Andersland, Dagbladet. Støre, paraden ble jo avlyst i dag etter anbefaling fra politiet, men nå nettopp kun for, ja, det vil kanskje pågå fortsatt, har det vært flere tusen ute i gaten her i Oslo og hatt improviserte parader. Hva tenker du når du ser de bildene? Nei, som jeg sier, så må folk ta ansvar selv. Det er ikke forbudt å gå i gatene i Oslo.
politiet gir sine anvisninger. Det var Pride-ledelsen som besluttet å ikke avholde den paraden som kunne samlet hundretusener både i parade og langs gatene. Så det har ikke funnet sted. Men jeg vil ikke som statsminister gå inn og kommentere antall mennesker på hvilke gater og hvilke gategjørner. Følg politiets råd. Vær årvåken. Det er det gode rådet å gi. Var regjeringen varslet om trusler mot Pride og det skjeve miljøet før dette skjedde? Vi har jo, ja, justisminister, vær så god. Ja. Dette er jo en del av de trusselvurderingene som blant annet politiet og PST gjør årlig. Og det er kjent at det er en trussel mot personer med, som identifiserer seg som skeive eller som er en del av disse miljøene. Og det er jo bra at vi gjør sånne undersøkelser, for det gjør jo også at politiet kan gjøre vurderinger, sette inn tiltak og forebygge hendelser. Og så ser vi nå en hendelse som vi fortsatt ikke kan slå fast hva de faktiske forholdene er helt. Den er under etterforskning, og det er for tidlig å konkludere på den. Men kampen for at skeive skal være trygge både i Norge og resten av verden, den er der uansett. Og denne saken har virkelig berørt oss alle i det lyset, uavhengig av at vi ikke kan vite hva som er motivet nå. Ja, det er noen nye grep for å trygge skeive nå etter dette? Nå i dag har politiet, som vi har sagt, iverksatt flere tiltak i hele Norge, fordi at vi ser et forhøyet terrortrusselnivå. Og dette er en hendelse som er ganske fersk. Vi har et uoversiktlig situasjonsbilde, og politiet etterforsker nå denne konkrete hendelsen. Så når det gjelder det som har skjedd i natt, så må vi komme tilbake til det når vi vet mer om hva som er de faktiske forholdene, hva som er motivene bak det. Men det er også riktig at politiet har håndtert det økte trusselbildet vi ser med en rekke forebyggende tiltak mot eventuelle nye angrep. Da er det VG, og deretter NTB. Håkon Edal fra VG. Det har jo vært nevnt tidligere i dag at PST senest i mai snakket med siktede, og at han har vært kjent hos dem tidligere. Hva sier det om norsk beredskap mot ekstreme miljøer når dette likevel kan skje? Det er for tidlig for oss å gi en kommentar av det. Som justisministeren har sagt, det pågår en full etterforskning. Som PST orientert om fra deres side, så er det en veldig bred innsats som nå settes inn, og også fra politiet, Oslo politiet, sin etterforskning. Så vi skal advare mot, eller skal være varsomme med å trekke konklusjoner om det før vi ser det hele bildet. Dette er jo det tredje terrorangrepet i Norge på et drøyt tiår. Hva sier det om den politiske situasjonen og sikkerhetssituasjonen som vi har? Ja, det sier det at Norge som andre land er sårbar for vold og ekstremisme. At det frie åpne samfunnet som vi holder så høyt og som vi skal forsvare som våre viktigste verdier, også har sine fiender og motstandere. Og som har kapasitet og noen ganger vilje til å gjennomføre ekstremistisk vold. Det er det sier. Og det er en innsats vi må møte i hele spektret av virkemidler. En ting er politiet og PST, men det er også deg og meg og alle som må være årvåkne og følge med på det. Og det tror jeg er en observasjon de aller fleste land i verden gjør seg. Et siste spørsmål. Det sies at det fryktes følgeangrep. Hvem kan det være rettet mot? Det skal selvfølgelig heller ikke vi gå inn og kommentere. Dette sier jo politiet på bakgrunn av erfaring fra lignende. Det betyr ikke at det vil følge, men det er et mønster som de er opptatt av å følge nøye med på nå, og som er jo en del av det at de da har også hevet nivå til nivå 5. Er det kun det skeive miljøet som dette kan være rettet mot, eller er det andre miljøer? Igjen er dette knyttet til etterforskningen, som ikke vi kan kommentere nærmere. Da er det NTB, og deretter Nettavisen. I dag samlet tusenvis av mennesker seg i et spontant Pride-tog her i Oslo, selv om det egentlig var avlyst. Hvordan kan man ta tilbake kjærligheten etter det som skjedde i natt?
Jeg tror alle vi tre har lagt vekt på at når det ikke ble en Pride-parade med alt det det medfører, så vi ikke uten muligheter til å ta vare på hverandre. En til en, også flere. Vite om hvor det sårbarhet, redsel og frykt, sinne. Være til stede for hverandre. Dette jo det grunnleggende i det å være medmennesker i et fellesskap. Så det det vi nå må gjøre, og så må vi være selvfølgelig klar over at i de skjeve miljøene som helt åpenbart utsatt og sårbar etter det som skjedde i natt, det særlig viktig at vi tar vare på hverandre internt i det skjeve miljøet, men her må vi på en måte si at dette en del av et fellesskap og et mangfold som vi alle har et ansvar for å ta vare på. I tillegg til at to drept, flere skadd, så har gjerningspersonen oppnådd å stanse det offisielle Pride-arrangementet her i Oslo i dag. Hva tenker dere om symboleffekten i det? Nei, jeg tenker at her må politiet gjøre en vurdering av hva som dette avveiningen mellom retten til å demonstrere, retten til å gå i tog, retten til å bruke det offentlige rom, opp mot sikkerhet. Og i en slik situasjon etter hva vi opplevde i natt, så det en avveining som de gjør på et faglig grunnlag. Og i denne situasjonen, som vi vet, i nær dialog med arrangørene av Pride, og de kom til den felles forståelsen at det var riktig å gjøre det. Og det noe vi da må stå opp om, og som jeg har også sagt det, at budskapet fra oss som fellesskap at de som prøver seg på dette, bruker vold, sprer frykt, de skal aldri vinne over de verdiene vi slår ring om, det fellesskapet vi er, og det kommer de til å møte et gjenstridig folk i forhold til. Da det Nettavisa, og deretter Avisa Oslo. Hei, Farid i Nettavisen. Jeg kan begynne med spørsmål til statsministeren. 16. juni så kom PST med sin oppdaterte trusselvurdering. Der står det at PST vurderer det som lite sannsynlig at ekstreme islamister vil forsøke å gjennomføre terrorhandlinger i Norge de nærmeste 18 månedene. Hva tanker gjør du deg om det i dag med den informasjonen vi nå har? Jeg sier det samme som jeg har sagt tidligere, at nå det en etterforskning som pågår. Vi må få kunnskap om hva sammenhengene her er, hvilke konklusjoner politiet trekker av den brede etterforskningen de nå gjør. Jeg har respekt for at det å forutsi hva som sannsynlig i en slik situasjon vanskelig og krevende. Når de sier at det usannsynlig, så betyr det jo ikke det at det ikke kan skje. Men dette en faglig vurdering de gjør, og som de må få anledning til å kommentere når de har resultatet fra etterforskningen. Men det var ikke deg om å kommentere etterforskningen, det var den avgraderte del av den oppdaterte trusselvurderingen. Ja, den ble lagt frem 16. juni. Det var det som var deres vurdering da. Grunnlaget det var gjort på, og den kunnskapen de hadde, i lys av det som skjedd i dag, må vi komme tilbake til hvis vi skal gi noen nærmere vurderinger. Så det spørsmål til justisministeren. I 2019 hadde vi et terroranslag og et drap forut for det i Bærum, og der kom det også frem at PST hadde hatt samtaler med denne personen, og det har også kommet frem at ressurssituasjonen gjorde at de da ikke fikk kommet med en oppdatert trusselvurdering mot eller faren som så for moskeene. Så hadde vi Kongsberg-saken, der PST også var inne i bildet, og så har vi nå igjen denne saken som skjedde i går. Hva kan du si om den innsatsen PST gjør for å trygge befolkningen, og du fornøyd med det utifra det som har skjedd de siste årene? Ja, det for tidlig å kommentere den konkrete saken som vi står midt i nå. Den under etterforskning, og etterforskningen vil jo belyse en rekke ulike sider av dette, og det også en krevende etterforskningssituasjon. Det var en hendelse i natt med veldig mange vittner, med et uoversiktlig og kaotisk bilde, så dette kan jo også ta noe tid. Og så gjør PST en viktig jobb hver eneste dag for å følge med på trusselbildet i Norge og forebygge og avverge trusler. Og så må vi ha respekt for at det ikke er riktig å gå inn i den konkrete hendelsen vi har nå. Men her var det heller ikke snakk om å kommentere etterforskningen, men at det
gjennomgående at PST, sikkerhetstjenesten, har samtaler med personer som senere begår drap, totalt 8 på disse 3 handlingene her. Ja, men jeg kan ikke gå inn og kommentere de konkrete enkeltsakene. Så bare siste spørsmål til Trettebergstuen. Hvordan fikk du opplysninger om det som skjedde i går? Kjente du noen som var der, og hvordan reagerte du når du fikk den informasjonen? Jeg kjente mange som var der. Jeg tror jeg reagerte akkurat like sterkt som alle andre. Da jeg våknet i morgentimen i dag og fikk de sjokkerende nyhetene. Man blir jo fylt av sjokk. Det er jo ikke noe man forventer at skal skje. Vi hadde gledet oss til å endelig gå i parade for første gang på 3 år og feire. Og så ble det en mørk dag. Da er det Avisa Oslo og til slutt AFP. Emilie Rydning fra Avisa Oslo. Vi har snakket en del om at Pride-paraden ble avlyst, også at terrortrusselnivået er hevet. Samtidig så går andre arrangementer, for eksempel Tons of Rock, som samler 30 000 mennesker som vanlig her i byen. Hvilke vurderinger gjør man av arrangementer er det som er greit, og hvilke er det som er utrygg? Alle politidistriktene har fått i oppdrag å gjøre vurderinger. Og det kan jo være vurderinger knyttet til blant annet store arrangementer som for dette trusselvurderingen gjelder jo for hele landet vårt. Så det er opp til hvert enkelt politidistrikt å vurdere, og så vurdere om man skal eventuelt sette inn tiltak eller gjøre andre ting for å møte den nye situasjonen. Jeg tror det er mange som er redde i dag, og det er også mange som samler seg i sorg rundt omkring i byen, i spontane markeringer, vi har snakket en del om det, men er det utrygt å bevege seg rundt i Oslo i dag og i dagene som kommer? Oslo er en trygg by, og som politiet har sagt, og som vi sier, følg politiets råd. Lev som normalt, men vær årvåken. Det er det beste rådet man kan gi. Takk. Det siste spørsmålet går til AFP. The last question goes to AFP. Yes. Hello, Viken Kondarsi for AFP. In English, if possible, Mr. Prime Minister, could we have a short comment in English on what you know about the profile of the attacker, its connection with the radical Islam, and whether you think it requires special measures from the government to address this specific issue? Thank you. It's a very dark day in sunny Oslo, because we had expected a lively and enthusiastic parade through our streets of people celebrating Pride after 3 years of pandemics and other standstills. Instead, we have a dark day where terror struck Oslo this night. Everything indicates that this has been an attack by extreme Islamists. This is under investigation, and I cannot draw conclusions from that investigations, but we have 2 people killed, 21 people injured. And a lot of people afraid and worried about what summer life really means right now. So we have a common effort now to go on with our lives, be attentive to what happens around us, and to use a very strong measure that we have all of us to take care of each other, to be attentive to the needs of the one next to you, and through that find good solutions. So then I have reason to believe that the police and the different services are doing their intense efforts now to investigate this very tragic event. Was it actually a good idea to cancel the Pride in that sense? Was it the right message to send? Well, this was a decision that was ultimately taken by the leadership of the Pride parade based on their dialogue with police, and I can very much understand that that was was a wise decision. You know, that would probably have been a parade gathering hundreds of thousands of people in joy in the streets and along the streets of Oslo, as it was 3 years ago. And against the backdrop of what happened this night, I can understand that advice from the police and the responsible decision taken by the Pride organizers. Da denne pressekonferansen over. Tusen takk til alle som kom og til dere som fulgte med på sendingen.